God morgen! God morgen, jeg er oppreist igjen. God lørdag. Det ble ikke noe Q&A i dag, fordi Guro er dødssliten etter i går på grunn av, hva heter det? På grunn av hun fikk så vondt. Bare se på. Herregud, hun ser jo ikke ut. For de som ikke tok den, så var det en tull. Så vi får ta Q&A-en en annen gang. Nå er jeg på vei til jobb. Som alltid, og så har jeg kvelden alene i dag, så får vi se hva jeg finner på. Jeg skal filme et par videoer, og så må jeg redigere videoen til i morgen. Så ja, du bør kanskje se om du kan få redigert den Plan With Me-videoen din i dag. Ja. For den skal jo ut til mandagen, eller et eller annet. Ja, det skal jeg. Så ja, men da ses vi etter jobb, og så ser dere sikkert Guro før det. Så er det tid for å starte med Little Things, og... Da sitter jeg her da. Jeg sitter og redigerer Plan With Me-video. Jeg skal redigere en til før jeg skal gå i dusjen og så begynne å gjøre meg i stand og sånn. Jeg har heldigvis ikke vondt i dag. Jeg er bare veldig, veldig sliten. Jeg blir alltid det rett, altså jeg blir alltid det et par dager etter at jeg har hatt så vondt som jeg hadde i går. For det var ikke noe gøy. Men sånn er det. Det skjer innimellom, og det er ikke noe jeg kan gjøre for å ikke få det, og det er ikke noe jeg gjør som gjør at det kommer og sånne ting. Det bare kommer sånn plutselig, og det... Jeg begynner å bli ganske vant til det, for å si det sånn. En positiv ting, kan man kalle det, kanskje, er det at fordi jeg får så fryktelig vondt, så blir jeg så trøtt og sliten med en gang. Og på grunn av at jeg nå begynner å bli litt vant til de smertene, så klarer jeg å sovne mens jeg har så vondt. Så jeg sovna ganske kjapt i går. Og når jeg våkna i dag, så var den borte. Så det var jo greit. Men det er ikke noe morsomt når du holder på, fordi det er ikke noe deilig i det hele tatt. Men det er ikke noe jeg får gjort noe med enda, så da får jeg bare ha det sånn. Så jeg gleder meg til jeg skal bare slappe av i dag og være sammen med det og ikke... Ikke stresse noe særlig, for å si det sånn. Da begynner jeg å bli klar. Nå skal jeg bare ta på meg det jeg skal ha på meg i dag, og så pakke ned det jeg skal ha med, og så skal jeg reise. Jeg skal innom Pia på jobben, for hun hadde glemt å ta med seg drikke. Så jeg skal innom hun med noe drikke først, for det er viktig å ha. Særlig når det er så varmt som det er i dag, for i dag er det ganske bra vær. Så da skal jeg bare sånn, da takker jeg for meg i denne vloggen her. Jeg har redigert to videoer og lastet opp to videoer i dag, så jeg har vært ganske produktiv. Vi har fortsatt noen videoer og sånn som vi må filme i morgen til vi skal være borte, så vi har en del å gjøre i morgen, men det går greit. Så nå skal jeg ta kvelden og slappe av og bare komme meg etter i går, for å si det sånn. Så får dere kose dere med Pia i kveld, og så ses vi i morgen. Ha det så lenge! Jeg har lyst på lilla hår! Jeg har nettopp sittet og sett på... noen YouTube-videoer, og den ene reklamen som kommer før videoen, Nikita har en del reklamer nå, og de hadde noe sånn der, jeg husker ikke hva hun kalte den gang, men hun hadde en sånn der greie at hun farva håret til en dame lilla, men det var liksom på en måte flere nyanser av lilla, og det var så sykt kult, og jeg skulle altså jeg hadde seriøst gjort det, hadde jeg fått muligheten, så hadde jeg seriøst farget håret mitt lilla, for det var så utrolig kult, og bare det at det var liksom, for det begynte med veldig mørkt lilla på toppen, og så gikk det liksom sånn, ble det sånn grad, åh, det var så fint! Altså,
Jeg skulle ønske jeg kunne gjøre noe så kult med håret mitt. Det kjedelige greiene her, liksom. Brunt, hva er det for noe? Redigerer, redigerer, redigerer. Morgendagens video. Okay. Klar? Nei, nei, nei. Det er rart hvor, altså, sånne matlagingsvideoer er mye mer komplisert å redigere enn vanlige videoer, så det tar lengre tid, og klokka er ett, jeg har lyst til å gå og legge meg, men det er min egen skyld, for jeg filmet slutten av videoen veldig sent, jeg begynte å filme klokka 11 eller noe sånt. Så, det ble, jeg har, det siste som jeg lagde blir på en måte lunsjen i morgen, så jeg kan jo bare takke meg selv, men det blir litt sent i dag, ja. Da driver den og produserer, og jeg kan snart gå og legge meg, jeg må bare redigere vloggen også da, selvfølgelig. Jeg sier natta, jeg. For dere som følger oss på Instagram, så har dere kanskje sett første lille sneak peek av det. Jeg så det at Guro hadde lagt ut bildet av at de holder hverandre hendene i det stedet. Det var et utrolig fint bilde da. Så jeg håper det roer nysgjerrigheten litt. For det er på en måte ikke noe jeg, eller jeg har egentlig ikke noe med det her å gjøre, men Guro har, det her er ikke noe Guro har lyst til å på en måte presse den inn i. Har han lyst til å vise seg i vloggen, så er det kjempekoselig, men da må det skje på hans tid, og når han selv vil. Så dere får kose dere med det bildet i mellomtiden, men tusen takk for i dag, takk for at dere så på, og så snakkes vi. Da da. Mwah.